ønsker deg velkommen ombord på denne turen til Aurland og Flåm. Turen til Flåm tek om lag 2 timer. I vår kafeteria kan du kjøpe kaffe, te og forfriskninger. Vi håper at du får en hyggelig tur. For tryggleks skull ber vi deg gjøre deg kjent med hvor du finner redningsvester og evakueringsstasjoner. Plasseringen er vist på nødinstruksene som er slått opp ombord. I en nødsituasjon. Følg instruksene som er ditt over høytaleranlegget eller direkte av mannskapet. Nærøyfjorden er den smaleste og mest kjente av fjordarmene til Sognefjorden. Fjellene i området er opp til 1600 meter høye. En kan ofte se selarten steinkobbe i fjorden. We welcome you on board on this trip to Aurland and Flåm. The journey to Flåm will take approximately 2 hours. Coffee, tea and other refreshments are on sale in our cafeteria. We hope you have a pleasant trip. In the interest of safety, we ask you to make yourself acquainted with the location of life jackets and evacuation stations. These are indicated on the emergency.